Med meg på telefonen så har jeg evangelisten Emanuel Fred. Han skal gi oss en oppdatering om hva som skjer i Uganda. With me on the phone I have the evangelist Emanuel Fred. He's going to give us an update about what's happening in Uganda. Det har vært en stund siden jeg har gjort noen opptak. Jeg har vært veldig opptatt med en del ting som har gjort at jeg ikke har hatt så mye tid til det. Men nå tar vi igjen litt av den tapte tiden og får en oppdatering av hvordan ting er nå. Og disse siste månedene, hva som har skjedd og hva slags hjelp de har fått. I've been a little bit busy lately, so I've not been able to update so much. But now we are talking about this, what's been happening this last month. And Malika is going to explain to us what's going on in Uganda and the missions that is doing over there. You are doing work for the widows there in Uganda, widows with children. Du gjør jo et arbeid der for enker med barn. Can you tell us a little bit about this work now, Malika? Kan du fortelle oss litt om arbeidet? Yes, my dear brother, I'm so happy to hear you and thank you for calling me. Jeg er veldig glad for å høre ifra deg, og takk for at du ringer meg. Yeah, we are doing a great work here in Uganda for the widows, for the street children, and also orphans. Ja, vi gjør et stort arbeid for enker med barn og gatebarn. First of all, recently we have been so busy visiting widows and orphans and also the street kids as we show them the love of Christ and as we preach to them about what God thinks about them. Jeg har vært veldig opptatt med å hjelpe enker med barn og foreldreløse barn og disse gatebarna. Jeg har fortalt dem om Guds kjærlighet og følt opp disse tingene som vi har begynt på. In the ministry we have here in Uganda, we saw that God led us that we should look after the widows, show them the love of Christ, help them with their children, and go to the street and also speak to the children suffering, and also preach to them, and if it's possible, we can pick them away from the streets. Gud ga oss på hjertet at vi skulle starte dette arbeidet med å hjelpe disse enkene barn, og hjelpe disse gatebarna, og gjerne få de vekk fra gaten, og starte arbeid med å kunne gi dem en god fremtid, der de kan få komme seg på skole og få undervisning og gode ting. Whatever work we are doing here in Uganda concerning the widows, orphans, street children, all the work, you can find it on our website, YouTube, and Facebook. Ja, han sier alt det arbeidet som vi holder på med her i Uganda. Det kan dere finne på YouTube og på Facebook-siden min. Der bringer jeg inn oppdateringer og deler bilder og sånn, hva som skjer. So recently we visited one widow called Betty. Is a old widow looking after the grandchildren. Og helt nylig så besøkte jeg en enke som heter Betty, og hun tar seg ut av barnebarn, de som er bestemor til. The grandmother is taking care of these children because the parents died, and these children amazingly have HIV-AIDS, and really they don't have any support, but we were able to give them some support. Begge foreldrene til disse barna døde av HIV, og bestemoren da tar seg ut av disse barna. Og det er ingen som har hjulpet dem, og han forteller at han var så glad at han kunne komme og gi noe hjelp til dem. We took them some bread, some rice, sugar, at the same time a big bunch of banana, and we gave this widow some money to buy medicine for these poor children. Jeg tok med meg ris og sukker og brød, og de fikk en stor klase med bananer. Og jeg ga hun også noen penger så hun kunne kjøpe noe medisin til seg selv og barna. But we found out that this widow is suffering because she lacks capital to start
her own business, whereby she can look after these poor children, pay them school fees, and pay house rent. Men hun har det ikke så lett, for hun har ikke noe særlig inntekt, så hun trenger et arbeid som hun kan gjøre for å få noe inntekt, altså et lite foretak, og da trenger hun gjerne startkapital for å kunne gjøre det. So we encouraged her, and we told her, don't lose hope. God is in control. God is the husband of all the widows and the father of the fatherless. We prayed for her, but first he accepted Jesus in her life. And anytime when we get money, we shall buy her a new Bible. Ja, jeg snakket med henne, sier Melika, og jeg fortalte henne at ikke mist håpet. Ting kommer til å ordne seg, og jeg fikk be for henne. Hun tok imot Jesus Kristus som Herre og Frelser. Og vi ønsker å kjøpe en bibel til denne enken, så snart vi får mulighet til det, og gi til henne. After visiting Betty, we had to go and visit another widow called Susan, having 2 children, but all of them are having this killer disease called HIV-AIDS. Og etter at vi besøkte Betty, så besøkte vi en som heter Susan. Hun en enke også, med 2 barn, og hele den familien har denne HIV-smitten. We found them sleeping in a woody house, having a lot of snails, water, because of the water passing through the roof, a lot of rats and lizards, and mosquitoes were so many inside this bad building they were in. Ja, så sier Melika, det var en veldig dårlig bygning som de bodde i. Det lekte vann fra taket, og det var mye fuktighet inne i huset. Blant annet sengen var blitt helt råtten på grunn av vann som hadde seg gjennom, og så hadde det kommet ned og truffet materialen, og så hadde det begynt å råtne. Så sier han det var mye rotter der, og det var til med snegler, og ja, det var en veldig dårlig tilstand i den bygningen her, altså, i det rommet som de bodde i. So we had to speak to her with her children, and we told her that God is going to help her, because when she saw us, she started crying. But we spoke to her that don't cry, because Jesus is in control. He's going to wash all the tears you have been crying for a long time. Så sier Melika, når han begynte å snakke med henne, så begynte hun å gråte, sier han. Og han sa til henne at ikke gråt, for Jesus skal tørke vekk alle tårene dine. So we had to give her some food to eat, and after some time, God touched someone, and he helped us with some support to remove this widow from this bad house, whereby we shifted her from this bad house into a good house, which we paid for 3 months rent. And this house has cement, has electricity, is well painted, and there is no rats. It is having a good security. Så sier Melika, han går jo noen mat den dagene, og så ved en senere anledning, når det kom inn penger på kontoen, så ble det nok til at hun kunne bli flyttet til et annet sted, og han hjalp henne med flyttingen, og fant et sted for henne, og betalte 3 husleier for henne. Og dette stedet veldig bra, det har sement, og det sterkt bygget, og det elektrisitet, og det malt der, og det skikkelig, og det trygt for barna der, og så hun ble flyttet til et mye bedre sted. So after shifting her, she was so smiling, she was laughing, she was so happy, because she didn't expect this miracle God had made for her. And she said that she will never depart away from God ever. She will be worshiping God in this new house. Og hun ble så glad, hun smilte, hun strålte av glede, og hun sa, jeg kommer til å prise Herren alltid, og
Jeg skal alltid lovprise Gud. So we thank God for every person praying for these widows, because these widows have given their life to Jesus, and God is helping them through the support you send and through the prayers and words of wisdom you send to us. Og vi takker Gud for disse blir hjulpet ut av både at de blir bedt for, at det er flere som står med og ber for disse enkene, og noen får kunnskapsord og deler med oss, og etter så Herren gir. Og noen også med å bringe inn finansiell støtte, så vi kan da bringe ut og sette i gang sånne prosjekter, sånn som det like noen nevnte. This widow Susan has a small business. She has a small kettle whereby she cooks porridge, and after cooking it, she puts it in the flask. Then she puts porridge in the different cups to sell to people in order to get some little money to help the children. But she has a big vision to start a coffee restaurant if she gets capital. Ja, så forteller han Susan, hun en av de måtene hun gjør for å tjene til livets opphold og kunne skaffe seg noe mat og sånt til seg selv og barna. Det er det at hun lager til sånn porridge, grøt kan du si. Og så koker opp dette og fyller på termos, tar det med seg ut, og så selger hun det i porsjoner kan du si, som deler ut. Og da får hun et lite overskudd der som hun da bruker til å kjøpe inn litt mat til seg selv og barna. Og så sier han at hun har en drøm om å kunne starte en kaffebar eller noe sånt i fremtiden, eller der gjerne kan lage til frokost og sånne ting også. Men i en liten skala da, men at da trenger hun gjerne en liten startkapital for å få det til. So after visiting these widows, we found out that they need more support. And in case of any support, please stand with us to reach out to many widows, because we have so many widows. Basing on whatever you'll be seeing on Facebook and our website, we have so many widows and the children we are looking after. Please, if God touches you, stand with us. Så sier han at han ser jo det at det er jo mange som trenger hjelp og sånn, og at han sier det at han takknemlig for all god hjelp som har kommet inn og sånn, og at det er flere som vil stå med i jobben, så er det med i arbeidet, så er det fint da, for det behovet er stort der for hjelp, kan du si. And after that, we had to go also and we visited the street children, and also those 11 children we are supporting at school. Så etterpå det så besøkte vi gatebarna, og så besøkte vi også de 11 barna som har blitt tatt vekk fra gaten, som har fått tilbud om skole og sånn, som går på skole, som like har satt i gang et prosjekt der. So we visited the 11 children and we gave them each 1 dozen of books and 1 dozen of pencils to use at school. De fikk skolemateriell, de fikk 12 bøker hver til å skrive i, og de fikk 12 penner. And these are used at school because per year we have 3 terms and we have to pay school fees per term, and we have to buy them these books and pencils to use at school. I Uganda fungerer det sånn at det er skoleterminer, kan du si. Det er 3 ganger i år du må betale en viss sum da, for at de skal kunne gå på skole, og du må jo da sørge for at de har skolematerialer sånn som til skrive i og sånne ting, bøker å skrive i og så videre. But in case you have any, if you feel like helping these children to go back to school and to change their minds from the street life to another life, we kindly request you to stand with us, because we lack school fees and we have so many children on the street. Out of 3,800 street children, we have so far only removed only 11 street children. Ut av de 3,800 gatebarna som er i Kampala, rundt regnet sånn cirka,
Så 11 har da fått muligheten til å begynne på skole og sånn. Og han sier at tanken er jo det at de skal få en fremtid der de kan få en forandret tankegang, altså at de kan bli undervist og få muligheter som alle andre barn til å kunne bygge seg en god fremtid der de får lære seg et yrke etter hvert og så videre. Så sier han at det er godt med alle som står med der, og han takker for all støtte med tanke på det. So after that, we had to visit also some street kids, and we gave them shoes to put in their feet because it is their first time to see a shoe in their feet. And these shoes help them not to get tetanus, jiggers, and other bacterial insects that can come into their feet and they get sick. Ja, og så sier han så delte jeg ut sandaler. Dette er jo en viktig ting, for veldig mange barn der går uten sandaler, uten sko. Og problemet er at de kan jo få metallbiter i beina, de kan få glasskår, de kan få noe som heter jiggers, det er noe sånn slags ormer eller noe sånt. Og de kan være ganske så farlige for infeksjonen med slike ting, for det kan følge blodomløpet og så gå til hjernen, og da kan de faktisk dø. Så det er flere barn som dør i Uganda ut av disse tingene her. Og på en enkel måte kan det avverges med at de har sko på beina, så ikke de får infeksjoner i beina og sånne ting kan komme til og skade de. So we ask you all, having a heart to give, having a heart to support, having a heart to share the little you have with a child, with a widow, please stand with us because this ministry exists. We are not scammers, we are not thieves, because we show accountability. We send you videos and photos. We send all the information needed for you to understand and to know that really this ministry, it is true. Han sier at det finnes jo en del av de som påstår de gjør sånt arbeid, men de gjør ikke det, de svindler og sånn. Men her er det ikke svindling, sier han. Disse blir hjulpet. De får god støtte og hjelp. Pengene blir brukt til det de skal. Det blir satt opp budsjetter og så videre, som blir fulgt. Og man får masse oppdateringer med tanke på bilder og videoer. Og Melika er flink der med å oppdatere og fortelle. Nå har ikke jeg vært så flink med å oppdatere de siste på Jesus venner, disse månedsprosjektene. Men som jeg vel nevnte i begynnelsen her, at jeg har vært veldig opptatt med en del ting. Men jeg skal prøve å være litt flinkere på det. Men at nå får vi en oppdatering her, så han forteller om mange sånne ting som har skjedd i siste. Det er jo enkene som fortsatt blir hjulpet, og en del enker han har vært å hjelpe med de pengene som har kommet inn til Jesus venner, har blitt brukt til disse prosjektene, som Melika snakker om. So, may God really bless you all and keep you. Må Gud velsigne dere alle og bevare dere. Melika, I saw you were going around with a bicycle and giving out these bananas. Jeg så at du kjørte rundt med en sykkel og fraktet rundt de svære bananklassene. Usually you have been using a car. Du har jo pleid å bruke en bil. The mission car, denne misjonsbilen. But as I understand, there is big problem with this car now. Men as jeg forstår, så er det store problemer med den bilen nå. Can you give us an update about this mission car? Kan du fortelle oss litt om hva som skjer når det gjelder det med den misjonsbilen? Yes, our mission car got a big problem whereby the engine got broke and also the gearbox. Ja, så han forteller det at både motoren og gearboxen er helt utslitt. Og det er ødelagt, kan du si. So really it is so difficult to work on it because it is too expensive. So you rather buy a new car, strong for missions and going to different missions, than putting money in this old car because it was made in
98. And we brought it when it is old. Ja, den misjonsbilen jo, det en 1998-modell, og den ble kjøpt godt brukt. Og han sier det at det koster så mye å reparere den at det bare tull å holde på å reparere på sånne gamle biler. Så det mye bedre å kjøpe en ny bil og bruke pengene på det. So the reason why I was using a bicycle, I hired a bicycle, because I can't put all the bunches of banana. They are so heavy on my head. So we had to use this bicycle to put them. Then someone would help me to transport them to different widows from the market to give these widows food. Ja, han sier at om ikke han har bil, så har han allikevel holdt på med å frakte ut mat til disse enkene. Disse svære bananklassene ganske så tunge, sier han, så han må ha noe å ligge de på, og bære de på ryggen blir for tungt. Så plasserer det på sykkel, og så fikk han også hjelp ut av en annen som var med å dra lasset, kan du si. Og skubbe sikkert sykkelen og sånn, og så han fikk komme rundt til disse enkene med mat. So we are believing and hoping and waiting upon God to provide to us a good, strong mission car that will long last, at least which was made in 2010. That one can long last like 10 years. Ja, han har tro for det at denne gangen så kan han få en enda bedre bil som vil holde lenge. Gjerne en ganske ny bil, gjerne kanskje 2010-modell eller noe, så det kan holde lett 10 år fremover. So we give glory to God, that God has been on our side. So many people have been given Bibles, so many people have been helped, so many widows are now working. Some of the widows are having piggery farm. So we thank God for, since we started this work, Jesus has been on our side. And all those supporters who have helped us, God bless you. But kindly keep on helping us and praying for us. Så sier han at det så mye som har skjedd siden han begynte dette arbeidet. Og han veldig glad for å se resultatet, at det flere som har fått starte sine egne foretak. Det en som har startet en grisefarm, faktisk. Og mange enker har blitt hjulpet, sier han. Mange barn har kommet på skole og sånn. Og han gir Gud all ære. Og så sier han også at han takker alle som har støttet, alle som har vært med i arbeidet. Som har vært med å bidra finansielt, og vært med å bidra med bønn, og som har stått med i arbeidet. Som har gitt inn til kontoen der, så vi har kunnet bringe ut hjelpen til disse menneskene. One word I can pass to every listener and everyone seeing this video, that if you have not accepted Jesus Christ as your personal Savior, it is a time to open up your heart and give your life to Jesus, because Jesus is the way, the truth, and life. Today is your day of salvation. Accept Him to enter your life, and your life will never be the same again. Så det et annet ord som jeg har lyst til å dele, sier han. Og det det at Gud kaller på deg. Hvis du ennå ikke har tatt imot Jesus som din Herre og Frelser, så det dagen i dag kan du gjøre det. At Jesus veien, sannheten, livet, og at han kaller på deg og ønsker at du skal få frelse, og finne det evige liv, og gripe det evige liv, og kunne ha et evig liv i herlighet som venter. So may God bless you and be blessed. Gud velsigne deg og være velsignet. Amen.